Hei sånn, Dag fra Team Kolibri. I dag skal vi se på en lavprofil multiplikatorsnelle. Vi skal ta for oss Daiwa Zillion. Dette er en liten og lett lavprofilsnelle til det lettere fisket. De artene vi snakker om i Norge er gjerne ørret og abbor. Snella er kompakt, den har avrundede kanter, den er god å holde i. Når jeg fisker så holder jeg stort sett snella i hånda. Jeg holder også rundt triggeren på stanga, for en god og et godt grep rundt stang og snelle. Og den andre hånda da selvfølgelig på sveivarmen. Sveivarmen er vinklet inn mot snellehuset for å gi en god fiskefølelse. Det blir kompakt, og det blir ålreit og godt å holde i. Når jeg fisker, så er jeg opptatt av god følelse. En moderne stang, slik som denne Tatula-stangen som jeg bruker på denne snella, gir veldig god følelse med det som foregår i andre enden. Det er raske stenger med mye karbonoppbygging, og de overfører veldig mye følelse med det som foregår i andre enden av lina. Derfor blir det som skjer rundt tennene dine også veldig viktig. Når vi ser på denne snella, så er det en, som sagt, en ganske liten snelle. Den er ikke så fryktelig lett. Daiwa har lagt seg rett i underkant av 200 gram på den. Den har aluminiumstativ, det drar opp vekta litt, men det er jo selvfølgelig da tilsvarende, holdbart og stabilt. Vi har en del ting vi er opptatt av på lavprofilsneller. Den første vi kan ta fram er bremsen på snella. Det er mange som er opptatt av massebrems. Denne har det som heter Ultimate Tournament Drag, som er en Daiwa-patent. Gir mer enn nok brems i forhold til de fiskene som det er aktuelt å fiske etter og få på med sånn type utstyr som dette her. Jeg har fått gjedder i 5-6 kilos klassen, og det er ikke noe problem å stoppe en sånn type fisk. Det som skjer da er jo at du spenner opp både stang og line så mye at det til slutt kanskje ryker. Så det jeg er egentlig mest opptatt av er å kunne slippe ut igjen line. En god brems for meg er god nok selvfølgelig, som for alle andre, til å stoppe fisken, men også like viktig at den kan slakkes gradvis uten at fisken får så mye spillerom at den kan riste seg løs. Hvis jeg ikke får sluppet ut gradvis, så vil jeg jo kanskje risikere at det ryker og at jeg ikke får fisk. Når vi ser på andre egenskaper som er viktige på en lavprofilsnelle i det dyrere prissegmentet, så er det noen elementer jeg har lyst til å ta fram. Det viktigste er kastebremsen. Kastebremsen til Daiwa er veldig god. Det er oppbygd med magneter. Vi har en indre og en ytre magnetring. Jeg har beskrevet det mer i artikkelen som er lagt ut på bloggen. Det er friksjonsløst. Kun magnetbrems. Gir en veldig god følelse med kastet. Ved å bruke magneter og en spole som roterer i dette magnetfeltet, så har du selvfølgelig konstant magnetpåvirkning på sporen. Men sporen er også fjærbelastet både rundt og utover, slik at den kan henge igjen litt, og du får en liten forsinkelse akkurat i det du har store hastighetsendringer på sporen din. Det er særlig når du kaster, men også når du da har et bait eller et agn som treffer vannskorpa. Da er det jo viktig at dette fungerer godt, slik at du ikke får den der professional overrun, eller backlash som det på godt norsk kalles. En annen ting som er viktig for å få gode kast er at du har en linefører som fungerer godt. Fra gammelt av så er jo en linefører på en multiplikatorsnelle, den sitter sammen med sporen og henger sammen, følger sporen når man kaster, slik at det fylles på med line etter hvert som sluken forsvinner fra stangen. Lettere multiplikatorsneller har ikke bevegelig linefører, og normalt sett da så er det egentlig bare en enkel linefører. Daiwa har utviklet Teeving System, TVS, som er en linefører som har to stillinger. Den har en stilling i innfiskingsposisjon, slik den står nå, og den har en stilling når lina er frikoblet, sporen er frikoblet når du skal kaste. Da ser vi at vi har et bredere kastefelt i lineføreren, og det blir mindre vinkel mellom sporen og lineføreren.
slik at lina lettere kan flyte ut. Det diskuteres mye hvorvidt dette har noe å si og hvor effektivt det er. På blade-line skal jeg si at jeg enig I at virkningen liten. Men jeg mener den merkbar, men I det øyeblikket du setter på nylon eller fluorkarbonliner, så har du en line som mye stivere og som mye mer avhengig av å fortere kunne komme gjennom denne lineføreren. Da vil et større hull I lineføreren bidra til at du får et bedre kast, sånn som jeg ser det. Et annet element vi opptatt av antall kulelagre. Denne snella har 8 kulelagre, det helt gjennomsnittlig for dyrere multiplikatorsneller. Den sviver fint, den har den lette, fine plystrelyden som du har på gode sneller. Den føles myk og både å fiske med og kaste med. Daiwa har tatt fram en spole, en SV-spole, som liten. Den har lav vekt, det går på ganske lite line på den. Når du får lite line på en spole med lav vekt, så får du også lite masse som roterer. Hele poenget å sørge for at spolen følger beitet. Det jo hastighetsendringene og hastighetsforskjellene som gjør at det blir vanskelig å kontrollere spolen. En lett spole lettere å dra I gang, og den har mindre masse som roterer når beitet treffer vannet. Det I hovedsak de store trekkene på Daiwa Zillion. Jeg veldig fornøyd og har hatt mange gode opplevelser med den her. Hvis du henger med litt til, så får du se min beste så langt med denne, en abbor på 1,2 kilo en tidlig søndagsmorgen. Du fornøyd med det du har sett her nå, så trykker du på like-knappen, abonnerer på kanalen vår og bli med oss videre. Takk for at du så. Thank you.